Jeg fikk tilsendt en sang på en video på internett som vi må sjekke ut. Så det blir veldig spennende. Jeg gleder meg til å se hva det her er for noe. This world so I can lead the way. Woman priest is my call. Women preaching for all. Don't listen to St. Paul, cause I can lead the way. My ministry's growing. Excommunication, I'm still glowing. M-div, jazz will flowing. Where you think the church is going? Ok. Av det der. Så, tusen ikke takk til den som sendte meg den videoen. Det var du selv, Martin. Okay. Men i alle fall, det som jeg ser her, hva er det? Det er en kvinne som hevder at hun har blitt kalt av Gud til å være prest. Men, også på grunn av hun sier at Gud har kalt meg til å være prest, så trenger jeg ikke bry meg om hva Paulus sier. Ikke hør på han. Ikke don't mind Paul. Han er bare sine egne ideer som han forfekter. Men hva er det klassisk kristen lærer seg? De sier at Paulus, han er Jesu budbærer, apostel, utsending og budbærer. Så det Paulus kommer med, det er hans egen... ikke hans egne ord. Det er Guds ord. Dermed så sier hun, ikke hør på Gud. Ikke bry deg om hva Gud sier. Jeg skal bli prest, for jeg kjenner på et kall. Og det er en veldig typisk ting som jeg hører ofte i dag, det er at folk sier sånn, ja, men jeg har fått et kall, jeg har hatt en subjektiv opplevelse. Jeg fikk en drøm, jeg fikk en visjon, jeg fikk en eller annen fyr som talte profetisk over meg, jeg fikk det ene eller det andre. Jeg var oppe i himmelen, og Gud sa til meg der at jeg skulle bli en prest, eller jeg var nede i helvete, og djevelen sa at, hei, du må ikke bli en prest, for du ødelegger det for meg. Det er så mange sånne opplevelser, du finner i alle religioner. Folk som har sterke åndelige opplevelser, men betyr det dermed at det er sant, at jeg skal gjøre det som blir sagt i den opplevelsen? Ikke hvis det ikke stemmer med Guds ord. Og her, hun har egentlig dømt seg selv fordi at hun sier ikke hør på Paulus. Og nå skal vi se hva vi ikke skal høre på av det som Paulus sier. Vel, det er det som blant annet står i 1. Timoteus brev kapittel 2 og vers 11 og 12. En kvinne skal ta imot opplæring i stillhet og underordne seg i alt. Ikke akkurat det hun her holder på med. Jeg tillater ikke en kvinne å undervise eller bestemme over mann. Hun skal være stille. Ok. Så der Vesten i dag sier, en kvinne skal ta autoritet over en mann. En kvinne skal bli prest eller pastor. Der sier Guds ord, jeg tillater ikke en kvinne å undervise eller bestemme over mann. Hun skal være stille. Og det her er jo sammenheng med pastoralrollen, å være en hyrde som Paulus fortsetter å snakke om i kapittel 3. Der han snakker om at det er en mann som, det er menn som han adresserer som kan bli ledere i menigheten. Og de skal jo være ledere i sitt eget hus. Det er ikke alle menn som liker det, men det er en oppgave som en har fått av Gud, som en dermed må utføre. Så det er storyen. Ikke følg kall og opplevelser og følelser og sånt hvis det går imot Guds ord, men følg Guds ord. Ikke følg kulturen. Og det som er interessant også er at i 1961 så fikk Norge sin første kvinnelige prest, Ingrid Bjerkås. Og hun ble ordinert av Kristian Kjeldrup, som var biskop, og som også var han som argumenterte imot Ole Hallesby i helvetesdebatten. Men i alle fall, hva var det hun hadde? Jo, hun hadde en sterk åndelig opplevelse, og hun hadde den liberale teologien. Og sammen så banet det veien for at hun kunne bli prest. Men igjen, det er ikke hennes opplevelse, det er ikke den liberale løgnteologien som er sannheten, det er Guds ord som er sannheten. Det er det vi må følge. Det er da Gud smiler og har sitt velbehag over oss, og det burde glede oss og tenke på at hei, jeg følger Gud. Jeg gjør det som er rett i hans øyne. Det er fantastisk. Så, jeg kan ikke akkurat si at denne sangen var så imponerende. Den hadde jo sikkert blitt en hit, hadde ikke vært for at den hadde religiøst innhold, fordi at den var jo så utrolig bra. Ikke helt. Men vi må igjen prøve alt som vi hører mot Guds ord. Hver en som elsker Guds bud, hver en som søker å gjøre det som behager Gud, da vil han ha sitt behag over oss, og det er ingen større glede enn det.